You're my best. Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Herregud, hallo og velkommen. Hallo og velkommen til en ny vlogg. Yeah! Det er da blitt 26. januar. Klokka er 1:30, og vi får ikke sjekket inn før klokka 2, så da har vi lagt oss her med bassenget. Og som dere hører, så har de startet med noen happy hour her. Så ja, jeg skal vise dere rundt her når vi har kommet litt på plass. Haven't said a word, but it doesn't matter. Feel the air get in there. Julie Eriksson? Vi vlogger. Gutta vlogger. Ja. Jørgen, dag 1 i Thailand. Føler jeg som hjem, du eller? Jeg er 70 øl, så begynner jeg å bli bra. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Herregud! Velkommen til en ny reiseblogg. Ingen andre plasser enn Thailand. Og jeg reiser så klart med gutta. Håkan, Tobias og Jørgen. Vi kom frem i går. Da har vi vært våken i 2 døgn. Så vi sov godt i natt. Og nå skal vi på frokost. Hey guys, klokka er 10:30. Og vi gjør oss klart til å dra på stranda. I går var bare chill på bassenget. Skumparty. Party og party. Snakes on the beach. Sola å gå ned her, og klokka er snart 7, så jeg har bare ordnet meg litt fort, og så skal vi dra ut på Phuket-senteret. Jeg tenkte jeg må teste den her, for det ser jeg for meg et så fint produkt når du er i syden. Så vi tester. Ok, jeg tok litt på fingeren her. Oi, den her var dritfin. Men nå skal vi ut og spise, og til Patong City.
I dag er det 30. januar, og gjengen skal til Pipi! Tre netter har vi vært her I Phuket Patong, så nå det på tide å dra videre! Januar. Klokka halv ti, og vi skal ut på dagstur I longtailbåt, som det beste du kan gjøre I Thailand, det å være ute på en longtailbåt og kruse rundt på forskjellige øyer, og snorkle og bare høre på musikk. Det det beste som finnes. Så hvis du drar til Thailand, så må du på en longtailbåt rundt Phi-Phi. Det et must, faktisk. Vi betaler. Hva betaler vi for den båten? 4000 baht. 4000 baht 1100, ja, ish, 1100-1200 norske kroner. Og det betaler vi delt på fire for 6 timer ut på en longtailbåt med en privat sjåfør. Bare oss, båtene våre, da, så bestemmer vi hvor vi vil. Så det vil jeg si ganske rimelig, fordi jeg tror ikke de tjener opp det på den bensinen de må bruke, faktisk. Så ja, I dag blir GoPro med, så skal vi se om jeg tør å ta backflip fra båten I år også. Du tør. Jeg skal tørre. Da skal vi ut på longtailbåt fra klokka 10 til 6. Drar vi på longtailbåt på eventyr I Phi-Phi. En ape beit meg. Endelig. De hoppet på oss. Ser dere det her, liksom? Fy faen. Den har liksom ikke brukt noen tenner. Heldigvis. Men den sugte seg fast. Altså, de jo så søt. Og så det ganske hovent, også. Det tuller jeg. Thank you.
I dag det 1. februar, og vi skal videre fra Pipi til Kolipe. Og det gleder vi oss til, for der har vi aldri vært før, og jeg kjenner ingen som har vært der før heller. Føler jeg rundet Thailand sikkert 3 ganger. Det gøy at det en plass jeg ikke har vært før. Men det et stykke unna da, vi må ta båt i speedbåt faktisk i 4 timer. Det blir en lang tur, men det skal visst være Thailands Maldivene, så vi håper det er verdt det. Nå holder vi på å pakke kofferten og gjøre oss klart å sjekke ut. Klokka 7:15. Ny dag! Se så fint forresten. Nå kommer sola. Jeg har rukket å bli 7:15 allerede, faktisk. Ja, så vi har kommet til Koh Lipe, som er ca. 4 timer unna Pipi. Og bare, det her tror jeg må være en av de fineste plassene jeg har vært. For det er faktisk Maldivene vibes her, som folk sier. Så bare se fra rommet vårt. Hengekøyet. Og der er stranda. Og der ligger Juberg og Håkon, så alle har hengekøyet her. Denne søte bygninger. Ja, det helt nydelig her faktisk. Så nå skal vi gå langs stranda og spise litt mat. You've seen all the things, all the places.